Vi skal møte en tidligere student fra Volda. Rett etter han var ferdig med bachelor i PR, kommunikasjon og media, fikk han jobb som kommunikasjonsrådgiver i den ideelle organisasjonen. Hallo! Hitover! Hvem er du? Skulle ikke vi intervjue en tidligere student fra Volda? Jeg har jo gått livets harde skole. Ja, nei, jeg har ikke det. Jeg er det vi i bransjen kaller self-taught. Har lest mye om det, og burde jo være minst like interessant å intervjue som han der nerden fra høyskolen i hvert fall. Her er kontoret vårt. Second house. Starta skjæren. Kom inn, så skal jeg gi deg et grand tour. Ja, vi har jo hatt dette her som headquarters nå i kanskje 2 måneder. Det er jo utrolig kult å på en måte ha sitt mind place der det skjer da. Litt sånn in medias res. Andre byråer spesialiserer seg jo ofte litt mer på ett felt da. Mens her gjør vi jo på en måte alt. Så communication, content, marketing, politics, problemløsning. Ja, and the list goes on. Den klokken der, den går jo for fort. If you're on time, you're too late. Neida. Time was made by man to make excuses. Det vi gjør her, det er jævlig bra. Og jævlig viktig. Ok, August. Hva er dagens case? Maiken, 20 år gammel. Blogger og TikToker, tidligere deltaker og kjent fra X on the Beach. Har sponsorer som Veneers of Brazil, 10 of 10. We are chill, get your chill on. 200 000 følgere på Instagram. Hva har hun gjort? Hun har sonet en fengselsdom på 50 dager etter å ha kjørt ruspåvirket i tilstand. Så nå trenger hun hjelp til å løsrive seg fra kriminell stempel. Hva om hun legger seg flat? På en strand i Dubai? Det har hun allerede gjort. Har hun skrevet bok? Ingen bok. Ingen bok? Ok, da er det dette vi gjør. Hun må skrive bok. Den må handle om hva hun har lært, selvtilgivelse og hvordan hun har forbedret seg som person. Den er god. En ting til. Hun har sagt ja til et intervju med NRK, og hun trenger noe punch i å si det. Man er ikke kriminell. Man er ikke kriminell bare fordi man skal i fengsel, fordi man har brutt loven. Dette her er grunnen til at jeg står opp om morgenen. Halla, velkommen til verdens feteste PR-byrå. Du snakker med... Jeg vet veldig godt hvem jeg snakker med. Dette går jo ikke. Du har ikke betalt de siste 2 månedene, og jeg skjønner ikke hva dere holder på med. Ja, det er kult. Det er kult. Kaller dere ikke PR-byrå og produserer bare rebba unnskyldninger? Jeg vil ha dere ikke ut, og det er med en eneste gang. Altså, det gir jo mening. Jeg er jo ikke skapt for det her. Jeg kan jo ingenting. Jeg har bare lest et par bøker, eller skummet igjennom. Folk tar jo en utdanning der. Nei. Jeg må jo finne min passion. Uten bøker, communication, profilerte profiler og... Ja, uten arbeidsmoral.